alle sammen velkommen tilbake til en annen video. I dag så skal vi spille litt Nebulous. Nesten som Agario, bare, jeg vet ikke, jeg er litt bedre. Som driver med FFA Time, altså man har tid på seg. 5 minutter for å komme på førsteplass. Basically. Jeg må se hvem som er på førsteplass sånn her akkurat nå, så jeg bare flytter deg. Så man kan splitte mye før, egentlig. Jeg synes det er mye bedre. Vent litt. Ok. Ja! Ikke nå! Bare ta den opp! Okay. Oh, yes. Så nå kan vi bare splitte oss til 8. Det er den eneste dårlige tingen. Nei, slutt med det. Slutt med JJ. Yes. Her går jo så fantastisk fint. Nå er jeg på førsteplass. Så rekorden min på sånn her, helt vanlig, faktisk, er 10.000. Dritt i. Jeg driver og lader den, skjønner du. Det er litt dårlig å lade imens man spiller. Det har nok alle opplevd før, og det er så utrolig dritt. Han blir den fjerde videoen jeg lager i dag, siden det har liksom vært sånn 2 ukers pause. Eller 1 uke da, siden jeg vloggkanal og alt det der. Men, ja. Den som er fint på andre plass er jo liksom 1000 mindre enn meg. Ja, jeg rekker disse folka da. Gamma Ara Divisor. Ja vel. Jeg kommer til å koble meg sammen. Skal jeg rekke de her folkene? Nei, jeg fikk ikke tatt noen i det hele tatt. Hva er det? I go in for the kills. I go in. Litt rart at ikke han der splittet på meg der, men ok. Søren også. Nå er det en som har 2000. Nei! Det skjer med meg noen ganger. Liksom, jeg sitter helt alene i et hjørne, og så er det en som er litt større enn meg og kommer til å drepe meg. På grunn av at jeg splittet meg i 4 biter, eller hvor mye jeg har splittet meg. Det spør ikke noe. Men, i dag er det sånn da. Yes. Fortsatt helg. Helt bra humør. Bare bra humør på helgen. Skoledager. Faen, dritt. Ja, uansett. Så er jeg på andre plass, fortsatt. Fytti gutta! Løp. Han gidder ikke å løpe etter meg nå, vet du. For noe shit! Skal jeg prøve å splitte på meg, eller? Vel, det går ikke. Shoot. Løp.
sekunder igjen. Ah, jeg så meg ikke for. Noe shit. Ikke engang på leaderboardet. Hold. Så, på den outroen dere ser når denne videoen er ferdig. Jeg har Facebook, men ikke Twitter. Jeg har ikke Twitter. Og så har jeg ikke tatt linker på dem. Bare sånn, det blir ikke noe link, så du kan ikke trykke på. Men, ja, jeg skal prøve å få det til i en annen video, og jeg elsker outroen min. Synes den er så kul, og jeg elsker å lage videoer tilbake igjen. Jeg er tilbake. Det har vært litt sånn, nå har det vært litt andre greier enn kanal. Det har vært outro og sånn snakking og alt det der, men det har vært litt sånn, jeg vet, jeg har skrevet en sang, ok, bare, jeg har skrevet en sang, ok, greit, sånn, greit for dere. Og så er det den, bare sånn snakker med pappa om, skal jeg gjøre ditt, skal jeg gjøre datt. Og det tar, det tok meg sånn 5 dager. Så egentlig skulle jeg ha lagd videoer for 2 dager siden. Ja, skulle ha gjort det. Skulle gjøre det. Men det ble så mye snakking, og det ble så mye tullballt, egentlig. Jeg som skulle løpe vekk. Det er ikke den der kom 5 sekunder etter da. Åh, jeg ble dritsur. Seta. Kommer du på meg? Jeg kan være seta. Nei, kom og søta. Nei, jeg mener ikke søta. Sorry, skal ikke være offensiv, nei. Get shrekt, mitt. Get shrekt. Get tricked, mate. Get tricked. Ja, altså. No. Nei, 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 nei. Han går på meg. Han går på meg. Du går på meg, du. Ok, bra. Ok. Så det her er den siste gangen. Det er 2 minutter igjen. Så blir denne videoen ferdig. Jeg beklager, men jeg må si ha det. Jeg vet det. Det er dumt. Det er dumt å si ha det på denne måten. Men sånn er det bare. Ja! Nykke. Nykke, nykke, nykke. Shit, ja. Sier at det er noe morsomt på TV-en. Men jeg velger kanalen min. Kanalen min går alltid først. Men helsa først da. Helsa må egentlig bare først hele tiden. Men underholdning, den helsa. Ja, jo, tja. Tja. Gone, 40 sekunder til nå. Bare bli ferdig, så jeg kan se på TV. Ja. Nei, ikke gjør det! Nei! Nei, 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 nei,
Uansett, folkens, vi ses i en annen episode. Ta vare på dere selv. Lik, del, kommenter og abonner. Vi ses i en annen episode. Ha det bra.